fora. Du skal ta selfie med 10 forskjellige damer i løpet av 5 minutter. Ja. Ja. Et lite selfie-bilde. Hei! Kan jeg ta 2 selfies, ett med deg og ett med deg? Går det fint? Ja, det går fint, tror jeg ikke. Ja. Ja, men det går fint. Ja, det går fint. Takk. Super, tusen takk. Da jeg ferdig, gutta. Du skal ta selfies med 10 forskjellige menn! Oi, det var feil ved. Sånn. Yay, smil da! Super, tusen takk! Jeg må ta. Good, ja! Perfect! Nå, fyrt det! Fyrt! Come on! Yay! Takk, da stjerner jeg det, ja. Tusen takk. Jeg må spørre om det er noe. Nei, det er privat. Nei. Ja, så er det fint? Det går fint. Ja, takk.
tusen takk. Nei. Nei. Ja, men det er ikke jeg på. Den er ikke på. Nei, den blinker litt. Hør du det? Hør du den blinker, ja. Jeg trodde den var av. Det er ikke rånne! Nei, du får rett til å vente på Espen og Kjell.